Eller konkurransen. Nå ned mot 227-228 meter her nå. Kan vi be om lite grann oppdrift nederst? Ja, kom hit ut. Kom igjen. Ja da, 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 hold deg på beina! Hold deg på beina! Hvor regner Granerud? Det der tror jeg ikke Geiger kan ta, jeg! Han har ikke nedslag da! Nei, men han hopper jo så langt, han kommer til å få gode styrkarakterer likevel, 243 meter! Oi, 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 oi! Fra dramatikken i går, hvor det så litt stygt ut, og nå... Gjør han jobben sin, så det synger etter 243 meter. Og hva blir stilkarakterene? Hva du laget av, Halvor Egne Granerud? Hva har du blitt laget av i løpet av det siste året? Ja, det helt utrolig, den forvandlingen som har skjedd. Og en ting er på en måte klar å hoppe så godt, men å gjøre det hver vidige gang. Ja, det er rått. Det er helt rått. Ja, prøve faktisk litt på nedslag. Åh, du og du. Eisenbichler vet han er slått. Det blir pallen. Og se på Magnus Breivik og Alexander Sjøkkel her. De offrer så mange timer i løpet av et døgn for at den guttene her skal fly bakka ned. Og det gliset her er det gullgliset fra Granerud. Stilkarakteren er til Nordmann. Ja, han får 3x17 i tellene her, yes. Johan. Ja, men han har foran Eisenbichler. Ja, det må jo være 100 poeng. Yes! Congrats, you too! Jeg holder med 17,4, skal vi se på lengden til Geiger. Ja, 230,5. Åh, har vært litt sånn halv hver gang på Geiger også. Her kommer tyskeren. Skal man få til 4 kanon opp her da? Og se på høyden. Oi, oi, oi. Grønne strekker, hvor er det? Oi, oi, oi. Jeg tror han tar det likevel, Geiger. Med det nedslaget. Jeg vet ikke om Granerud fikk med seg det her. Er det nedslaget som skal ta Granerud da? Imponert over Geiger her. Jeg må si det. 231,5. Det minner om et halvt poeng som skilte i 1973. Og får fine stilkarakterer. Skal det ryke på et nedslag i siste omgang i Granerud? Jeg er redd for det. Jeg er redd for det. Se på Geiger her da. Ja, det vi må ikke ta bort, det er så gøy å levere fantastisk hopping, du verden, så han trykker i kanten og høyde, han har med seg nedover, står ut toppet, lander, ja, det er litt rankanting, men det er umulig for dommeren å se, det er et 19 hopp, det må vi gi inn, han er akkurat over grønne streken. Skal han snyte Granerud her da, på slutten, Geiger? Skal Norge vinne 2 på rad, eller blir det Tyskland som vinner for første gang siden 14? 876,7. Og her går den blå strekken, og han er foran, det er et halvt poeng! Er det mulig? Det er en kopi av 73! Det skal jo ikke være mulig! Etter så mye hopping og så lange svev at det er et halvt poeng. Det er én dommer det, som ser noe litt annerledes enn han som sitter 1 meter ved siden av. Det hopper en kilometer på ski. Ja, det er helt vanvittig. Gratulerer til Karl Geiger. Imponerende hvordan han gjennomfører denne konkurransen. Og Halvor Egne Granerud i dette historiske tidlige mesterskapet på året. Og sent på ettermiddagen i Planica.